nå ska vi visa lite grann ifra i kranmann 1120 kjære med hydraulisk vinsch. Sitter et Honda GX 200 aggregat på denne her. Fjernstyrt. Felt med bjørker som vi skal vise, gro bjørk er det, så skal vi vise litt hvordan den fungerer med og lesing til denne bjørka og på denne kjæra her.